Ja, Alfons Hanseth, det var målkontoen åpna I Eliteserien. Ditt første Eliteseriemål, hvis jeg ikke tar helt feil. Gratulerer med det. Ja, det første, og takk. Målet ditt på hjørnespark der, jeg vet ikke hvor mange cornerer dere ender opp med å ha I dag, men det en god del, og til slutt så setter den endelig. Fortell litt om hva du følte da du så den gå I mål. Ja, det bra følelse etter å skaffe straffe på akkurat samme situasjon. Så ja, neste gang jeg fikk den på første stang, så tenkte jeg, ok, jeg skyter nå. Jeg flikker den videre og I lengste hjørne. Så deilig følelse og deilig å få en første scoring for året. Den scoringen sikrer jo et poeng. Brede Moa sier at prestasjonen I dag litt bedre I forhold til de forrige kampene. Hva tenker du om kampen I kveld? Jeg enig Brede med det. Det kanskje prestasjonen litt variabel I dag, synes jeg, men vi har lengre perioder der vi presterer på høyt nivå og får bra trykk på Lillestrøm. Og ja, nå det bare gå inn I uka og jobbe beinhardt for å få 90 minutter der vi har prestasjoner på et høyt nivå. Ja, for særlig andre gangen I dag så dominerer dere jo banespillet og har Lillestrøm kommer nesten ikke til sjanser I andre gang, men samtidig så sliter dere litt med å få de store sjansene I dag. Hva det som gjør at det lugger offensivt I dag? Hvis man kan si at det gjør det da. Ja, vanskelig å si, men sånn helt over, da synes jeg de aller fleste sjansene vi får kommer etter at en i laget tar et bra initiativ som andre henger seg på. Så kanskje det nøkkelen, at vi må ta løp og ja, offensiva løp og defensiva løp for laget til å åpne for hverandre. Som vi var inne på, prestasjonen I dag et steg I riktig retning I forhold til de forrige kampene. Det vi nå har vært inne I de siste kampene en dårlig periode, eller det utur og uflaks som har gjort at det har blitt lite poeng I det siste? Ja, som du sier, det en periode med dårlige resultater. Prestasjonen har vært variabel. Litt opp og litt ned, og ja, jeg kan si slitt litt med å få opp sånn intensiteten som kjenner Bodø Glimt. Så nå det bare å jobbe beinhardt for å få med oss resultatet også, men vi får jo resultatet via prestasjon. Som du har sikkert hørt det million ganger at nå går vi inn I en uke og fokuserer på prestasjon. Og nå det I neste kamp Tromsø her hjemme på 16. mai, en stor norsk fotballfest, slag om Nord-Norge. Du har aldri vært med på 16. mai oppgjør mot Tromsø på Aspmyra før. Gleder du deg til den kampen? Det blir gøy. Jeg har begynt å... Ja, som sagt, men sikkert, så blir Tromsø min rival også. Det gutten har lært meg å ikke like Tromsø. Men nei, for min del da blir det utrolig gøy å oppleve det. Og jeg har hørt det blir stemning på tribunen også, og gleder meg til å se det. Ja, det begynner å fylle seg opp med publikum allerede, men fortsatt noen billetter igjen. Jeg regner med at du håper at de siste billetterne også blir solgt. Uff, hvis det hadde vært en som ikke har kjøpt seg billett, så hadde hastet meg, fordi... Jeg tror det går kjapt ut nå. Gratulerer med ditt første livsseriemål, Alfons. Takk.